Maletid igjen. Gummimaskering. Nålflaske. Pipett. Vann. Par dråper med vann. Klumpfri maskering. Lett å se det når man har pipette. Setter det med en gang, utstyret med en gang i vann når jeg er ferdig med det, så jeg får skylle igjennom. Kork på. Tegne opp en enkel tegning her, og så får jeg riste ut sånn så ikke det blir sånn. Sjekke at det ikke kan bli for tynn. Det kommer tjukke og tynne streker her, fordi at klemmer jeg på den, så blir det noen ganger litt mye som kommer ut. Ganske sånn enkelt opplegg her. Det er sånn jeg maskerer. Rundt kantene så prøver jeg å være litt. Legger litt doble linjer og alt som jeg gjør litt skjevt i første omgang tar jeg igjen i andre omgang. Enten med penn eller en linje til med maskering.
spiller ikke så veldig mye rolle. Gjør en skjev strek, så da retter vi den opp i neste omgang. Helt tørr. Noen store klumper her, de kommer ned, klemmer litt ekstra på denne nåleflaska. Og jeg vil gjerne ha dem sånn, fordi at da kan jeg lage variasjoner i strekken. Men sånn ble altså utgangspunktet, og da har jeg tatt fram farger som jeg brukte i de andre bildene også. Og da tror jeg faktisk at jeg går inn for Nikkel, Aso, Ossi, Red Gold, Transparent Pyril Orange, Alice Arien Crimson, French Ultramarin og litt Talogrønn. I de to andre jeg har laget så hadde jeg en fiolett farge, men jeg tror jeg klarer meg fint med de seks farvene der. Det er det jeg kommer til å bruke. Nå skal malingen gå rimelig fort. Stor pensel, rent vann. Fukte litt. Jeg holder meg litt utenom disse glassboblene her. Og så er jeg, eller så fukter jeg rundt måka. Det gjør ingenting, vi kan godt fukte hele alt sammen her nede. For disse fargene glir ikke over i, det blir liksom grenser der hvor fargen kan renne. Men jeg skal ha det veldig vått. Jeg skal ha drahjelp av vannet her. Så skal vi se. Tror jeg tenker som så at jeg vil ha det mørkeste røde helt øverst, fordi at da kommer de boblene som jeg har tenkt at skal være grønne, eller grønt eller blått eller blågrønn eller noe sånt nå. Tror jeg får dem oppi der. Da begynner vi med de hardeste fargene. Alizarin Crimson for eksempel. Den er veldig sånn kraftig rød. Det er mye farve jeg skal ha på nå. Og hvis jeg vil ha den litt mer lilla, så bruker jeg litt ultramarin oppi. Så får jeg den fine lilla tonen. Men jeg vil ganske raskt gå over i en varmere tone. Og derfor er det fristende å bruke den som heter, ja, hva heter den igjen? Red Gold Lake? Nei. Transparent Pyril Orange har jeg brukt opp igjen. Vannet hjelper meg nå med å dra disse farvene utover. Sånn. Og så går jeg over i en gulere farge. Den som heter Ossi. Ossi Red Gold.
farger og masse vann. Hvis den er veldig gul her nede, jeg kan godt bruke den nikkel aso litt også, akkurat nederst her. For da kan jeg få bena til å bli litt mer oransje. Kan godt ha et innslag av grønt også, så hvis jeg tar litt av den blåfarven min, det var ultramarin det jeg hadde der. I sammen med den gule, må heise opp litt vann, ellers så får jeg alt i fanget her. Hvis jeg tar ultramarin i den gule, så får jeg, jeg skal ha en veldig, veldig gul-grønn farge her. Jeg kunne godt ha tatt til en ny farge, gul-grønn for eksempel. Men jeg foretrekker å blande. Og som dere ser, så blander jeg nesten fargene på arket. Jeg tenker ikke så veldig mye på det. Hvis jeg tørker av penselen mitt, så kan jeg suge opp igjen litt av det der. Jeg vil ha plass til litt mer oransje eller rødaktig på føttene. På stilkene. Kunne godt ha vært litt grønnere der nede. Da tror jeg at jeg bruker den grønne, den som heter Talo Green Blue Shade, for den hadde jeg her. Men jeg kunne også, da får jeg litt skarpere grønnaktig farge her. Den ultramarin, den gjør grønnfarven litt skitten. Sånn. Skal vi se. Ultramarin vil jeg ha oppi her. Sånn. Og så gjerne ultramarin her også, men nå vil jeg ha litt mer grønnaktig på den ene. Og da kan jeg bruke den talogrønne igjen. Og den kan gå over pent i gult. Nå får jeg igjen de grønnfarvene der her oppe også. Variert i farven her. Den bakerste kan jeg gå over litt i lilla. Litt lekkasje har jeg råd til. Og så var det måka da. Den ultramarinblå fargen. Skal vi se. Kan lyset komme derfra kanskje?
Litt mørkere i vingene, så hvis jeg tar den oransje fargen. Den oransje fargen med ultramarin, så får jeg mye sterkere farge her. Fargene blander seg fint til sammen, og det er vannet som hjelper meg med det. Sånn. Bytter jeg til en litt mindre pensel, for jeg skal inn i munnen på den der måka, og i nebbet. Alisarin krimsen inni gapet der, eller kanskje det var svart det skulle være der. Jeg tror det er finere med litt mørkere farge akkurat inni her. Sånn, og da tar jeg den grønne og den røde i sammen. Og da får jeg fin svart. Litt toning her også. Og renere rød. Sånn. Det spiller ingen rolle hva slags farger en bruker der, bare det er nok, og at vannet kan hjelpe oss litt. Nå drar den grønne fargen seg oppover. Den er litt skummel, den, for den flekker så fælt. Litt mye vann. Sånn. Ultramarin og litt oransje. Sånn. Nå tror jeg skal tørke det. Bare bra sånn. Det er grunnlaget jeg har på den, og så tørker vi. Nå er det helt tørt. Og det er i grunn bare å skive av denne maskingen. Har du godt papir, så kan du dra det og sånn, for det er ganske tjukke lag. Så bruker jeg fingertuppen og skiver av.
Jeg kan også, hvis den blir sår på finærne av dette her, så kan jeg også bruke flatsida av en palettkniv. Det begynner å bli lite fingeravtrykk her. Jeg tegner i, men først så har jeg lyst til å sprute på litt farger her nede. Tror jeg vil ha den blå fargen. Ultramarin. Kanskje litt grønn også. Sånn. Da må dette her tørke litt ned før jeg finner fram pennene mine. Nå skal jeg begynne med konturering. Alt er tørt. Jeg har et par hvite, tykk og tynn, og jeg har noen myke som er tykke og tynne, og jeg har vanlige tusjpenner, gelrollere. Og så skal jeg begynne med litt konturering her. Start med denne her, tenker jeg. Det trenger jeg kanskje ikke å se alt, men jeg tenkte jeg skulle demonstrere i hvert fall de forskjellige typene, sånn som dere ser hvordan den blir. Og så kan dere se det ferdig etterpå. Den kan jeg jo sette et lyst felt og en liten prikk, så ser den litt blankere ut. Tykkere streker eller ujevne streken kan jeg gjøre ved å legge litt mer farve på streken, sånn. Eller jeg kan bruke en som er myk, nesten som en pensel, hvor jeg bruker spissen til de tynne. Og så kan jeg bruke tykkere streker. Da får jeg i grunn alt i ett.
Jeg kommer til sånne litt store, store, hvite felt som dette her er, så kan jeg gjøre noe gøy ut av dem. Jeg kan lage rundinger og firkanter og trekanter og dele dem opp litt slik at jeg får enda litt morsomme ting i strekken. Her har det rent litt, men det var jo enten så blir den gjennomsiktig når den måka, eller så har den fått på seg en krave. Og sånn kan det jo være. Her har jeg lagt noen ekstra streker, og de fyller jeg også inn. Kan lage noen ruter. Da blir det sjakk. Nå skal jeg konturere ferdig, og så, ja, det var det bare hvite også. Da har jeg altså både tynn og tykk sånn sorte gelrollere. Jeg kan ta en tynnere en her. Her har blitt noen sånne store hvite merker etter maskingen. Men ved å konturere, så kommer bokstavene frem igjen. Sånn, da tegner jeg ferdig. Nå er konturering er nesten ferdig. Jeg skal bare ha på litt bein her. Jeg deler dem opp litt i biter og skal legge en tykkere strek utenpå. Den var veldig tynn nederst, så den lager jeg mer stolpe på. Deler dem opp. Litt lange i beina, litt som måkene. En spesielt
spesiell sort. Så tar jeg denne her som er mer som en sånn pensel, og så lager jeg litt tykkere streker noen steder. Ikke overalt. Det ble det nesten overalt. Nå tror jeg har fått på det meste. Og den ble sånn. Da har jeg en serie på tre stykker. Jeg har kolljomfruen her. Og så har vi selveste sjefen. Nå er det tre stykker. Sånn ble disse her. Jo, jeg tror jeg må legge en litt tykkere linje rundt denne her nest. Så kommer den litt dårlig fram. Nå kan vi se. Finner alltid noe å plukke. Sånn. Det var det. Takk for meg.